It's a little bit funny, this feeling inside. I'm not one of those who can easily hide. I know it's not much, but it's the best I can do. My gift is my song, and this one's for you. Hvordan var uttrykket til Kristin denne gangen, synes du? Altså, jeg likte veldig godt den der slåfoksen. Jeg likte veldig godt hvordan du jobbet med føttene dine. Hvordan du liksom, jeg kunne se at du har jobbet med hvordan du skulle bruke og rulle fra fot til fot, og fikk det til veldig fint. Du tullet det litt til i starten her. Da følte jeg også at du mistet det litt. Kom ok tilbake igjen etter hvert. Du står veldig fint, og du hadde et veldig fint uttrykk. Den der kina, nei, nei. Det var absolutt veldig behagelig å se på deg i dag. Egor? Jeg vet ikke helt om jeg helt... Altså, teknisk sett så var det jo ikke så gærent, men det jeg sleit litt av den overgangen fra forrige uke, hvor jeg liksom ble litt redd nesten, altså, og energimessig, det føltes som at du liksom... Ja, og så slår folk svar liksom ikke helt for meg. Sånn fikk jeg litt sånn følelse. Du ga liksom ikke helt liksom alt det du... Og det må du gjøre i program 2. Ja. Men som sagt, det er viktig å påpeke at selve dansen var fin, altså. Det er bare når det sakte og når det rolig, så må du liksom stråle, du må liksom bruke musikken. Ja, nå er det sliten, jeg sier å snakke, da. Ja, det skjønner jeg det.